Ja, se det. Stavanger har fått et hål i skydekket. Det skal dessverre ikke være. Tåken i Merida, den skal vel forhåpentlig heller ikke være. Vi trenger å få et hål igjen. Jeg sa i går at jeg trodde den kom til å bli liggende helt til solen gikk ned. Så galt ble det ikke. Solen kom faktisk fram sånn et par timer før den gikk ned. Så det ble en fin og behagelig avslutning på dagen, men det ble ikke noe varme. Vi trenger jo litt lengre tid for å få opp varmen. Det blir ikke varmt i dag heller, så vi skal se på langtidsvarslet. Det blir ikke mer enn 8 grader her i dag. I morgen blir det litt bedre, men vi må vel vente faktisk helt til mandag før temperaturen begynner å komme opp på et anstendig nivå. Men regnet gjør det i hvert fall ikke. Men det gjør det i Stavanger. Det er en liten solpause nå i formiddag, men så skal det regne. Det ser riktig trist og riktig kaldt ut. Nei, for ha en fin dag. Prøv å kose dere så godt dere kan. Mm-hmm.